Da har vi det sånn at det er ingen som ser oss. Så da kom den. Så da er det sånn at da ser de oss allikevel. Men vi tar det som om han ikke var der. Det vi gjør nå, det er å bevege oss gjennom alle de 7 trinnene i å løse den studentoppgaven som vi signaliserte før pausen. Det betyr at vi har startet med trinn 1, hvor vi har en etterspørselsfunksjon for flytransport, og det er en etterspørselsfunksjon i priser og inntekter som vanlig, og det er etterspørselen antallet passasjerer på fly mellom Åre og Gardermoen, / Fornebu. Så er vi på trinn 2. Vi har bestemt oss for at vi både skal lage en lineær og en log-lineær analyse. Vi skal gjøre det med begge funksjonene. Så er vi på trinn 3. Vi har definert variablene våre, som er priser, som er inntekt, som er i denne perioden kom Gardermoen, så vi sjekker effekten Gardermoen før og etter, om det var noen Gardermo-effekt. Og så kom det et nytt hotell som kunne påvirke reisemønsteret, seilet, så vi tester også for om seilet som kom i denne perioden påvirker trafikken. Og så startet akkurat så vidt Nyhamna i 2005, så vi kunne lagt inn, for da var det også en betydelig investering. Og derved så har vi gått igjennom en del av de underliggende viktige variablene, og der kan det velges også flere, så vi kan komme litt tilbake til når vi tester dette. Og dataene våre, som er punkt 4, det er å velge tidsseriedata på måned fra 1990 til 2005. Da har vi mange observasjoner. For det er månedsdata, 12 observasjoner hvert år. Og fordi at dette er et marked med sterke sesongvariasjoner, og mange markeder har sesongvariasjoner, så legger vi også inn en forklaringsvariabel på sesong, som vi også skal vite hvordan vi gjør. Fordi at det er forskjell på sommer- og vintertrafikken. Og etter fjerde punktet, tidsseriedata, så er vi over i punkt 5. Vi skal lage en regresjonsanalyse, minste kvadraters metode, og punkt 6, finne frem til da konfidensintervall og multiple korrelasjonskoeffisient for å kunne lage en prognose og for å kunne vurdere godheten i prognosen. Det vi nå skal gjøre, det er å gå gjennom først trinn 5 og vise hvordan en lager den typen regresjonsanalyse, minste kvadraters metode, ved hjelp av da den regnemodellen som ligger inne i enhver statistikkpakke, så ligger det en regresjonsmodell. Det er det Bjørn Bergheim, som sitter ved siden av meg, skal gjøre. Han er den som gjør sånn. Han jobber i Møreforskning og har jobbet i lag med meg på å gjøre sånn. Kanskje det begynner å bli snart 20 år, Bjørn? Ikke så langt under 20 år. I en forskergruppe som vi da har i Møreforskning, som gjør mange prosjekter, og han er ekspert på det å håndtere data
å gjøre regresjonsanalyser, så hver gang EMA har hjelp, så er det han som gjør det. Han som gjør det. Og da har han laget en liten meny som legges ut på fronten, sånn at dere kan gå inn og gjøre det selv etterpå. For det blir liggende på fronten, alle dataene, hele teknikken. Og så bruker vi nå denne tida vi har igjen til å gå gjennom den versjonen, det vil si Bjørn gjør det. Og så kommer ikke jeg til å holde meg fra å gripe inn. Men han er den som kan akkurat dette teknisk. Og derved ligger demoen da i hendene på Bjørn. Og sånn sett så bruker det å gå ganske bra. Stort sett. Så da begynner du. Han bruker av og til å være litt for rask. Han bruker ikke så mange ord som meg. At jeg bruker mange ord og gjør det litt tregere. Han er så kjapp at det er lett å falle av. Så jeg kommer til å prøve å stoppe den. Og dere også lov til å si stopp hvis det går for fort. Og han er ganske lydig. Bjørn? Det går bra. Ja, regnarka her består av flere faner som dere ser nederst på arket her. Så har du denne introduksjonsarket her med litt om de dataene som ligger i datasettet. Så har jeg en fane her som heter Før du begynner. Vi må legge inn noe programtillegg i Excel for å kunne kjøre regresjonsanalyse. Jeg skal vise den fremgangsmåten etterpå, men den står forklart. Liker du det her? Det viser ikke hele bildet her, men det er både med tekst og bilde, så da burde du klare å finne ut av det, tenker jeg. Men ikke vær for rask. Nei, vi skal ta det etterpå. Så har jeg et ark nummer tre her som viser litt sånn framgangsmåten på hvordan man velger variabler og så videre for å kjøre en regresjonsanalyse. Og det skal vi gå gjennom og gjøre et forsøk på det. Så her er det også litt forklaring og bilder med hvordan det gjøres. Så har du et regneark med de basisdataene med variablene på år og måned, med blant annet solgte flybillett og både fullpris og lavpris på billett. Og det ligger også inne noen sånn konsumprisindeks for å deflatere fastpris eller løpende priser på for eksempel BNP eller billettpriser. Kan du prate litt høyere? Ja, hører dere meg det dårlig? Og så ligger det også en del sånne dummy-variabler på blant annet på sesong. Vi har en dummy-variabel sesong 1 som er juni-juli måned. Og så har du en dummy-variabel sesong som er litt sånn forlenget sommermåned fra mai, ja, og helt frem til oktober faktisk. Så det var mer en sånn sommer-høst-dummy-variabel. Og en dummy-variabel, det er en variabel som er sånn at den er null for alle måneder utenom sommeren, og så er han 1 for juni og juli, og derved estimerer du hva sommersesongen betyr for trafikken. Så dette er også en systematisk måte for å identifisere betydningen av sesong for trafikkutvikling. Og når en sier konsumprisindeksen for å deflatere, i alle sånne modeller så regner vi, når vi har pris, så regner vi med realpris, som betyr at vi tar faktisk nominell pris og deflaterer med konsumprisindeksen, sånn at vi har alltid priser i fast verdi, altså faste priser. Det samme gjør vi med inntekt. Vi har alltid inntekt deflatert, sånn at det er realinntekt. Så det er realpris og realinntekt, altså korrigert for inflasjon. Det gjelder alltid i sånne modeller. Ja, så har vi flere dummy-variabler, blant annet for åpning av Gardermoen. Hvis vi går nedover på Arna, så ser vi det at den skiftet til 1 i oktober 1998, da Gardermoen åpnet. Så en 1
i alle perioder etter det, null før. Og det som er sneksig med sånn dummy-variable, det er at når du legger inn en sånn, og skal teste for Gardermoen, så setter du den null før åpning, og så setter du den en etterpå. Og da får du en test for å vurdere helt statistisk om den har hatt noen betydning for trafikkutviklingen på Åre flyplass. Da får du testa det statistisk. Så har du også en dømme å rable for Seilehotell, som kom i september 2002. Det var en dømme å rable for natt. Toget Åndalsnes-Oslo, som ble vel lagt ned i vinteren år 2000. Det var en dummy-variabel for Norwegian. Altså alle disse her solgte billetterne og billettprisene her er jo fra SAS. Mm. Nei, Bråten, sier du. Var det ikke? Før? Jo. Det var Bråten, og i denne perioden så var vi også over i SAS-perioden, for det er etter de overtok. Og så var Norwegian inne en liten periode i 2003, så du ser at det er ikke mange måneder den var inne på Norwegian. Så kom den tilbake igjen mye senere etter at dette datasettet ble avsluttet. Ormen Lange, som kom høsten 2005, så det er ikke mange måneder. Det var jobbet der alle, men... Og det er vel de dummy-variablene som ligger inne på i basisdatasettet. Og så har jeg en... et datasett til her med deflaterte data. Og her er for eksempel... billettpris som deflatert til faste kroner, og det er omgjort også blant annet på logaritmeform. Sånt, og det er for å ta den alternative modellen, først den lineære, og når vi skal ha logaritmemodellen, så går vi bare rett inn i dataene, og så bare trykker vi på knappen og endrer dataene til å være på logaritmeform, og så kjører vi modellen på logaritmeform. Ja, så i det datasettet med deflaterte data så finner dere vel alle de variablene dere trenger for å kjøre regresjonsanalysen. Med mindre dere skal legge inn noen ekstra dummy-variabler for eksempel. Ja, her er en figur som viser litt antall solgte billetter i perioden, ja, med glidende gjennomsnitt. Og da vokste trafikken sterkt frem til ca. år 1000-skiftet, så flater det, og så fikk du noen kriser da det gikk ned. Og så har det vokst siden, og det har fortsatt å vokse. Forskjeller på fullprisbillett og lavprisbillett og kroner. Ja, utviklingen i privat konsum og BNP i samme periode. Og her er et eksempel på en regresjon hvor vi har brukt av billettsalget som en venstresidevariabel, og sett på hvordan gjennomsnitt, billettpris, privat konsum og en dummy-variabel for sesongen, altså sommer- og høstmåneder, påvirker billettsalget. Da har vi tre variabler. Ja. Pris og privat konsum er da en proxy for inntektsøkning. Den bruker en for å signalisere inntektseffekt. Og en dummy. Så har du noen regresjonsstatistikk her som kommer ut av når dere gjør regresjonsanalysen. Dere har den her R i andre som sier noe om hvor god forklaringskraft det er i modellen. Uh,
Och du har här nere koefficienten på var av höger sidovariablan och du har bland annat här bort nedre och övre 95% praktiskt. Som du kan testa om denna högersidovariabeln på något påverkar vänstersidovariabeln signifikant eller inte. Och här har du en på logaritmeform. Det ska vi se. För det är en elasticitet. Den är både deflaterad och på logaritmeform. Ja. Och hur kan ni se det? Visst det ser på den minst den parametern föran genomsnitt där var det står 0,68. Det är då minus 0,68. Det är då den estimerade prislastigheten för flygtrafiken mellan år och månad för denna perioden. Så i snitt hver gang taksene endrer seg i denne perioden med 10%, så har trafikken gått ned med 6,8%. Det er da estimert utifra faktiske data, og så forteller oss at dette har vært et rimelig elastisk marked i denne perioden, med det at når prisen går opp, så blir passasjerene borte, og når prisen går ned, så gjelder samme effekt den andre veien i denne analysen. Ta den ned nå. Privatkonsum 1,9. Og det er da inntektselastiteten. Fordi at vi har den på logaritmeform, så blir koeffisientene da elastitetene. Her estimerer vi da en inntektselastitet på 1,91. Så hver gang når maldenseren har økt inntekten sin med 10% i realverdi, så har flybruken økt med 19%. Så vi flyr og vi flyr og vi flyr. Så hver gang inntekten er jevnt og trutt i denne 15-årsperioden har økt, så bruker en relativt mer og mer av inntekten på å fly. Altså inntektselastiteten er 1,9. Hva er det neste? Jeg dømmer variabel for sesong sommer-høst, som er 0,15. Og det tolkes som at den dømmer variabelen, som er 1 for sommer og høst, når den blir 0,15, så betyr det at i snitt så er den trafikken 15% over gjennomsnittet for de øvrige månedene. Så den trafikken på sesong ligger 15% høyere enn resten av året. Så det er høysesong. Så vi flyr og vi flyr og vi flyr, og vi flyr mest om sommeren og høsten. Sommer og høst. Da er det alle som skal finne sol og varme. Ta på konfidensintervallet en gang der oppe. Ja. Konfidensintervallet på priselastisiteten går fra minus 0,9 til minus 0,5. Og det ser dere er like langt til begge sider. Fra 0,68 nedover. Minus 0,47, så nedre, oppover, minus 0,90, som er øvre og nedre grense på det gjennomsnittlige nivået på priselastiteten, som er 0,68. Så da er det øvre og nedre, som da sier at med 95% sannsynlighet, hvis du baserer prognosen din på øvre og nedre, 95% har du da med det intervallet du da får på å dekke korrekt verdi. Og det intervallet her, øvre og nedre rundt 0,9 til 0,5, er et relativt lite intervall. Øvre og nedre
med 95% sannsynlighet. Så velger du 0,9 som er en høy elasticitet, så har du øvre. Velger du 0,5 lav elasticitet, så har du nedre. Og det samme med den under som er fra 1,7 til 2,1. Og gjennomsnittet var 1,9. Og bruker du nedre på 1,7 og øvre på 2,1, som er et enda mindre intervall, ja, så har du med 95% sannsynlighet dekket den korrekte verdien. Og velger du øvre og nedre her, så er du ganske sikker, og her er intervallet lite. Så det du da kan si, det er at i denne modellen er inntektselastiteten mer robust med et lite konfidensintervall enn priselastiteten, som er litt større. Skal vi se på sesong? Den går fra 0,11 til 0,19. Og øvre og nedre, 0,11 på sesong og 0,19. Da har du øvre og nedre av det som er sesongvariasjon. Og alle disse intervallene dekker ikke verdien 0. Derved så sier vi at alle disse koeffisientene her er signifikant forskjellige fra 0 på 95% nivå. En gang til. Signifikant forskjellig fra 0. Det dekker ikke verdien 0 med 95% signifikansnivå. Relativt stort krav. Du er ganske sikker når du er 95% sikker, ikke sant? Når vi drar til, så sier vi er jeg 99% sikker, ikke sant? Men sier du er 95% sikker, så er det ganske sikkert. Og her er intervallene på den sikkerheten. Ja. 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 Skal vi prøve oss på en ny regresjon, så ser vi hvordan det gjøres. Kan dere velge hvilke variabler dere vil ha med? Men før vi begynner med det, så må vi sørge for at vi legger inn funksjonaliteten i Excel for å kunne kjøre regresjon. Det har jeg forklart i denne faen som heter før du begynner. Så da må vi gå opp på fil her. Så er det alternativer her nede. Options. Så velger vi dette her som heter add-ins. Det står sikkert tillegg på den norske utgaven. Da ser du at det finnes noen sånne inaktive applikasjonspakke her som heter Analysis Toolpack blant annet. Så den må vi aktivere. Da velger vi, ja, må vi velge den øverste eller den neste, det spiller ingen rolle. Jeg velger opp på den Analysis Toolpack. Pass på at det her nede på Manage her, så står Excel Add-ins. Så trykker vi Go. Og så velger vi, krysser vi av for den som heter Analysis Toolpack i den lista her. Og trykker OK. Hvis vi da går oppe på denne fanen her oppe i Excel som heter Data, så ser dere har fått inn den nye funksjonaliteten her som heter Data Analysis. Var det en grei, eller skal vi ta den en gang til? Det står rimelig bra forklart her, så jeg håper det går greit. Så da er vi klar for å kjøre regresjon. Og da er det en viss hensyn du må ta i Excel når du skal kjøre regresjonsanalyse. Det er blant annet at hvis du har flere høyresidevariabler i analysen, så må man passe på at de står etter hverandre i kolonnene på en måte. Så det betyr at dere må antagelig bruke litt sånn klipp og lim i datasettet for å flytte dataene slik at
der du har på en måte linea på alle høyre sidevariablene etter hverandre. Så hvis vi går inn i det datasettet her som heter deflaterte data, så kan dere jo på en måte velge hva det skal ha som høyre sidevariabel. Noen forslag? Side. Du vil ha en dummy-variabel på venstre side, eller? Nå er på venstre, ja. På høyre siden. Ja. Skal vi bruke antall solgte billetter, for eksempel, eller? Som en... Ja. Den må vi begynne med. Ok, så vi bare velger hele den... ja, akkurat den er ikke nøye med. Den kan vi la stå der som en venstre side-variabel. Så velger vi jo ut, ja, du nevnte seilevariabelen som en dummy vi kan bruke på venstre, nei høyre mener jeg, sorry. Så hvis vi kopierer den, flytter oss litt bort i arket her, der det er litt ledig plass. Her borte for eksempel, og så bare limer vi den inn, så får vi den ene variabelen her. Flere høyre sidevariabler vi kan velge. Du må ta med pris og inntekt igjen da. Pris og inntekt. Skal vi se. Da tar vi... billettpris. På om vi hadde en slags sånn gjennomsnitt og, ja, skal vi ta gjennomsnittlig pris da, altså det er en gjennomsnitt av fullpris og lavpris, altså delt på to. Da kan vi velge den kolonna der, kopiere den. En sak man må passe på der, de variablene her ligger inne som formler, så nå kan vi da klippe og lime her. Så legger vi den etter kolonna for den dummyen på seilet. Og så, hvis vi skal lime inn den, så må vi passe på å lime inn verdier, altså values. Her borte så ser dere at det ligger bare en formel. Så hvis dere kopierer formelen, så kan dere få en helt annen verdi her enn... fordi at man regner antagelig ut en verdi basert på noen andre variabler. Så man bare husker å lime inn verdier. Ja, da har vi gjennomsnittsprisen. Også inntekt må være med. Inntekt. Privat kanskje. Skal vi ta den på... vanlig form. Deflatert. Den er deflatert, ja. Mm. Og har du de logaritmer nå, eller? Den er bare på deflatert form, så har vi en til siden av hvert som er både deflatert og på logaritmer. Ja, men tok du de andre variablene på logaritmer, eller? Nei, det er på deflatert. Vil du ha de på logaritmer form? Det er lettere å tolke på logaritmer form. Ok, men da tar vi den gjennomsnittsprisen på deflatert på logaritmeform da. Så limer vi inn den på home her. Limer inn spesielt som verdier. Ok. Så tar vi privatkonsum deflatert på logaritmeform her på kolonne Q. Legg den bak gjennomsnittsprisen her, så vi bare passer på linjen som verdi igjen. Sånn. Da har vi tre variabler. Ja. Noen flere. Forsamlingen vil ha med.
vi teste for toget? Vi kan ta nattoget, skal vi se hvor var den. Da kan vi teste de, så skal vi se hvordan det går. Da prøver vi en ny regresjon. De variablene som ligger i kokeboka, for der er det en kokebok. Ja. Skal vi se, vi skal ta... det solgte billetter vi skulle bruke som etterside. Ja. Bra, da går vi opp på øverste menyen på Excel her, og så velger vi den nye funksjonaliteten her som heter dataanalyse. Da får vi en liste her, hvor vi må gå inn og velge regresjon. Det står også i kokeboka. Ja. Så har vi OK på den. Da får vi opp en meny hvor vi skal angi input y, som er altså neste sidevariabelen, og input på høyre sidevariabelen. Så hvis de trykker på den knappen ved siden av her, så går jeg inn og velger her på kolonna for solgte billetter, og så bare drar jeg nedover fra begynnelsen til slutt. Tar med overskriften på kolonnen. Og da får du altså en rangen på i Excel-arket hvor den variabelen ligger. Så bare går tilbake igjen og trykker på den knappen ved siden av her. Da har vi lagt inn venstre side variabelen. Så på X så legger vi inn høyre side variabelen. Velger her bort igjen. Og så går vi bort der vi hadde kopiert over våre høyre side variabler. Og så velger vi fra dummy sail her, og til og med den dummy variabelen for nattoget. Og så velger vi hele veien ned til vi kommer til siste observasjon. Der. Da har vi på en måte alle høyresidevariablene linea opp i regresjonen. Og så trykker vi på label, siden at vi valgte overskriften på... på hver variabel. Konfidensintervallet ligger inne som standard på 95, så den gjør vi ikke noe med. Så har du hvor du vil ha outputen hen, og her står det krysset for et nytt regneark, og den kan vi gi et nytt navn. Hvis vi kaller det regnearket for reg 2, så får vi resultatet ut i et helt nytt regneark. Da trykker vi på OK, så håper vi at det fungerer. Yes. Da ser du her nede at jeg fikk en ny fane her som heter Reg 2. Så hvis vi bare drar ut litt her nå. Da ser du her at vi har en R i andre på 0,74. Det er en god forklaringskraft. Men der er det blitt noe galt. Der er det blitt noe galt. For det var ikke fått elektrisitet her. Nei. Du har lagt inn noe annet enn elektriteten. Enn logaritmen. Vi må ha logaritmen på solgte billetter da, kanskje. Skal vi se hvor ligger den. Der er den. På set.
Ja, men da kan vi gjøre det på nytt igjen. Da kan vi kjøre en ny runde, så får vi jo gått gjennom en gang til. Gå på data her oppe. Velge dataanalyse. Velge regresjon. Og da går jeg inn bare her og velger det nye området. Så den lå på Z, den venstre sidevarianen. Skal vi se. Der. Så velger vi hele det området med dataene. Her må man bare velge nøyaktig rangen på det. Nå har jo allerede liggende inne høyre sidevariabler, så gjør ikke noe endring på den. Bare forandrer det navnet på en nytt navnpark. Og så opp. Da vet du. Der. Ja. Her er andre 0,75. Litt lavere. Se, det med variabel for seilet er minus 0,05. Og øvre og nedre konfidensintervall går fra minus 0,13 til pluss 0,04. Og da inneholder den verdi 0, og det er en ikke signifikant forskjellig fra 0, og da hiver du den ut av modellen. Den var ikke signifikant. Så har du gjennomsnittsprisen som går fra minus 0,4. Ja, som er minus 0,4 på koeffisienten, ja, og konfidensintervallet ligger fra minus 0,73 til minus 0,07. Og da er den så vidt signifikant, så i denne modellen ikke så godt bestemt. Og så er det privatkonsum som er 2,17 koeffisienten der, og nedre og øvre konfidensintervallet fra 1,9 til 2,4. Og det er da den prosessen med å plukke inn variabler. Og her, hvis den går langt, så går det an å plukke inn variabler og komme opp med en arean som er over 0,8. Og så havner en med en priselastisitet i sluttmodellen, hvis du går langt, som kan være så høy som minus 0,9. Og en inntektselastisitet på ca. 1,6-7. Og mange signifikante sesongvariasjoner. Ja. Så teknikken er da å velge den som gir høy arean og mange parametre inn i modellen som er signifikante. De som er signifikante beholder du i modellen. Da har du en god prognosemodell, og da lager du en prognose. Med det enkleste er da bare å ta de elastisitetene som ligger inne. Er priselastisiteten minus 0,9, så er det å gange prisveksten med minus 0,9, så får du trafikkvekst. Er inntektselastisiteten 1,7, så er det å gange inntektsveksten med 1,7, og da har du prognosen. Er det nok for i dag? Hørte ja. Da er det slutt. Så da møtes vi neste gang mandag på samme rom klokka 2. Vil jeg si at etter følge der nå at det reiste litt flere med flyet mens det var nattog, eller litt flere med nattog? Ja, ser du at den er signifikant? Nattog er signifikant, ja. Det var flere når det gikk nattog. Ja? Det var flere når det gikk nattog. Det er når inntømmevariablen er 1. Før etter, ja. Dømmen lå inne med 1 når nattoget gikk, eller var det 1 når det ble nedlagt? Det var 1 når det gikk.
inn og gikk. Og da er den faktisk signifikant positiv. Og da må den begynne å søke etter om det er andre ting som skjedde samtidig, som kan være med og forklare det som oppstår. Så det er også en søkeprosess gjennom denne typen analyser på å lære mer og mer om dataene. Så det er en måte å lære data og komme seg videre i analysen. Du sa jo en annen ting, det med at trafikken økte om sommeren, for at, i hvert fall i sommerferien så går det jo færre fly. Det er flyet en del, altså lavere tilbud om sommeren. I denne perioden så var nok trafikken her sterkere enn sommeren. I snitt. Juni, juli. Ja, men den dømmen var rart. Vi så på, lå jo helt fra mai til oktober, altså det var hele, når det var lyst, ikke vinter opp til det. Hadde vi bare tatt juni, juli, så hadde vi kanskje sett andre. Det var den sammenhengende dømmen på, på det som var høy, høy trafikkmåned, ikke noe? Jeg har et spørsmål. Det er en fjernstudent som lurer på hva han skal gjøre med den gruppeoppgaven han hadde nå. Så han har gjort den selv da. Ja, han kan jo bare sende en til deg. Denne, til meg. Ok. Bare lag noen overhead, så sender han bare meg til meg. Ja. Skal vi skru av? Eller er en av? Jeg skal skru av video. Skal takke.